Men det handler om, Erik, det at det skal være smarte duppedingser i dette rommet. Ja. Og hva er en smart duppedings? Altså, vi er på elektriske ting. En smart duppedings er noe som egentlig gjør hverdagen litt enklere. Du kan ha brytere, lys, termostater, alt mulig, på en sånn måte at det bare ordner seg selv. Ja. Vi skal ha røykvarsler, ja. Og den kan vi få til å styre lys, varme, alt. Vi kan få lyset til å gå på når det brenner. Så har vi den her. Den programmerer vi egentlig på alle knappene, hva vi har lyst til å gjøre. Ja, og er det et sted, eller er det et annet sted, eller er det liksom mye, ja, det eller lite, eller? Det kan vi gjøre. Vi kan ha sånn at det er på, og så kan vi dimme opp og ned med de samme knappene. Og det? Den gjør at vi kan styre det utenfor huset. Før vi kommer hjem, så kan vi slå på kaffetraktoren. Oh ja, så det er altså internetten som snakker med appen din der du måtte befinne deg i verden? Det er helt riktig. Så har vi vindusensor, eller dør. Så når du åpner døren, så kan du få varme til å slå seg av, da. Eller lyset til å gå på, da. Ja. Ok, så hvis du på sommerstid, for eksempel, har altandøren åpen, så slår den ovnen av inne, sånn at ikke du skal fyre for kråkene. Ja, da sparer vi strøm, da. Ok. Og da skal du altså programmere dette, sånn at huseierne, de kan bare bruke en app, og så skjer det som man har bestemt at skjer. Ja. Her har vi en liten artig ting. En PowerTech. Denne skal vi montere på hovedsikringen i skapet. Ved hjelp av denne så kan vi da flytte strømforbruket vårt til tider på døgnet der det er billigere, gjerne. Sånn, da er den på plass. Da skal vi finne den igjen i appen. Og så må vi bare passe på at den ikke går opp i bjelkene når den roterer. Og litt grann lenger ned. Og lampa, den kan du jo styre akkurat som du vil. Hvor du har behov for å lese. Åh, så fint. Det var veldig fint med det lyset oppe på bjelken også. Ja, det ble flott. Er dette siste dingsen? Når den ikke ser noe på en stund, så slår han av lyset. Hvis du bare holder foran deg, ja. Der. Ja, så når du kommer på den inn igjen, ja, så går lyset på. Nei, jeg tror ikke det virker. Nei, ikke heller. Så det virket ikke. Hovedpoenget er jo da selvfølgelig at når det ikke er noen i rommet, så slår lyset seg av. Yes. Da står ikke det der og sluker strøm. Nei. Vær så god siste finish på smart opplegget ditt. Takk.